Hallo, hallo, det er Alexio, og velkommen tilbake til Cities Skylines. Jeg fortsetter ikke helt ferdig med dette trafikkregnet mine. Altså, det med å hive opp enveiskjørtet sånn inni her, skal vi se, jeg kan ta og sette på pilene, sånn. Det å hive enveiskjørtet inni her og sånn, det fungerte faktisk veldig, veldig bra. Men det er fortsatt en del trafikk her og sånn. Og det jeg legger merke til, det er det at her så blir det stopp av den grunnen at de velger å kjøre rundt den veien. Sier han rød der nå, hvis han skulle den veien, så kunne han kjørt den allerede nå. Men i stedet for så stopper han opp, for han skal inn der. Og det må jeg fikse på. Jeg vil ikke at de skal kunne svinge begge veier, og det tror jeg faktisk vil løse veldig mye problemer her. Håper jeg. Så det vi skal gjøre, vi skal gå inn på Traffic Manager her, og så skal vi gå inn på Change Lanes, og så skal vi trykke på den strekningen her. Og det jeg vil er at de skal kun kunne svinge til høyre, ikke til venstre. Skal vi se, er pilene blitt forandret der nå? Hvis du mister traktor, kan flytte deg. Skal vi se, der er nok et par biler som skal denne veien enda, og det er på grunn av at de var allerede programmert til det, så jeg må nok vente på nye biler. Og så vil de begynne å svinge den veien i stedet for. Ja, så nå går trafikken kun den veien. Det tror jeg vil fungere bedre. Og skal vi se, der kan de kjøre opp til høyre. Her skal de heller ikke kunne svinge, så skal vi se, change lanes. Vent litt, hvorfor? Ok, der, sånn. Der skal de kun kunne svinge til høyre. Sånn. Stemmer ikke det? Men de svinger jo fortsatt til venstre her da. Men det kan være, som jeg sier, at det er bare biler som allerede er programmert til det. Nå kommer noen nye biler inn i spillet her, så det kan være at de rett og slett bare må vente på nye biler. Og så ser jeg også at det er noen som bare kutter over veierne, som rett og slett ikke fyller veierne av en eller annen grunn. Men det betyr jo at de som kommer her da, som faktisk skal denne veien, de må nå kjøre inn til høyre her, og så må de... De må snu en eller annen plass. Så det er mulig vi har flyttet problemet til en annen plass nå da. Men det finner jeg ut av. Men det er jo tydelig hva som er problemet. Eller hva problemet. Det er jo denne her. Dette depoet hvor de... hvor det kommer masse traktorer. Her kan vi se det igjen. Masse traktorer som farter forbi her. Det er rett og slett på grunn av det kommer varer, trailere også selvfølgelig, men det kommer noen varer fra toget. Men nå var det mye mindre traktorer, mens her igjen, så er det veldig mye traktorer som kommer her nå. Og det er på grunn av denne her. Så det er tydelig at et sånt depot, det krever heftige veier, rett og slett. Det krever heftige veier for å fungere. Og hvorfor har jeg trafikklys her? Eller vent litt, nei, stemmer det. Jeg skal kjøre en ny regel, ja. Hvis dere ikke bygger seg opp til kø, så er det heller ikke noe vits å bytte ut trafikklyset. Her er det kø. Her er det litt kø, men det går greit. Her tror jeg det kan være kø på grunn av trafikklys. Skal vi se, jeg skal ta vekk deg og se hva som skjer. Nei, det stopper veldig opp. Det jeg tror jeg vil gjøre er å fjerne trafikklys der og der, og så vil jeg hive inn trafikklys der, faktisk. Sånn at man kan få slippe den trafikken ned den bakken. Og få løse det opp. Altså trafikk, eller ikke, altså kø er helt normalt. Helt normalt med kø i det spillet her. Men saken er at det kan være lurt å analysere køene og se om du kan gjøre det bedre tidligast mulig. For hvis du ikke gjør noe med det ganske tidlig, så byr du på problemer i fremtiden. Det er det som er klue. Det er det som er klue her. Så her får de bare... her får de bare kjøre sånn, hva som kaller det? Sånn fletteeffekt. Og bare flette seg inn imens det er rødt lys der nede. Så får de bare flette seg inn og kommer seg på plass igjen. Uh,
Jeg er veldig usikker på om vi trenger denne veien der, jeg. Vi gjør egentlig ikke det, altså. Oi, her er det mye trafikk nå. Her er det veldig mye trafikk nå. Ok, men uansett, jeg vil se hva som skjer. Svinger dere fortsatt til venstre? Ser ut som de har stoppet å svinge her til venstre nå. I så fall er det en bra ting. Jeg kan så speede opp tida litt, og så se om det kommer flere biler. Ja, nå svinger alle til høyre, så nå fungerer det mye, mye bedre. Her svinger de opp til venstre. Men det skal vel gå greit, det skal de få lov til, for de kommer jo de kommer i venstre fil der, og så går de over, da blokkerer de for deg. Ja, vet du hva, det vil jeg forandre. Jeg vil ikke at de skal kunne kjøre opp til venstre. Hvordan forandrer jeg det da? Skal vi se. Der han. Oi, der, sånn. Dere skal ikke kunne svinge opp til venstre, så vi blokkerer den. Det er kun rett frem der. Kun rett frem. Og så kan vi se på denne. Her skal de ikke kunne svinge til venstre, så da fjerner vi den, sånn. Ok, da skal det bli enda bedre flyt i den trafikken. Kan jeg gjøre noe lignende det her, kanskje? Nei, jeg tror ikke jeg kan gjøre så veldig mye med det her. Men det vi kan gjøre er selvfølgelig å oppgradere til denne veien der, som har en sånn alternativ kjørebane i midten. For det så ut som den funket litt grann der borte, hvertfall. Oi, nå begynner det å bli kø her. Nå begynner det faktisk å bli skikkelig kø. Sånn, så... Der. Hvorfor kan ikke det da? Too steep, faktisk. Wow. Det var teit. Der er jo vei der. Jeg skal prøve å bygge den på ny, rett og slett. Vi kjører sånn. Og så opp der. Nei, det går ikke det. Du spøker med meg. Noen ganger så er veiene i det spillet her veldig plagsomme. Sånn. Det var bedre. Ok. Ja, nå forsvant trafikklyset der, og nå stopper ting opp igjen. Nå stopper rett og slett ting opp igjen her. Så hvis jeg hiver inn trafikklys, så at vi får slippe... Hvorfor? Er det ikke rødt lys noen plass? Jo, nå er det rødt lys her. Hvorfor er dere kjørt ut i banen da? Åh, trafikkork! Dette er trafikkork! Aha! Ok, jeg ser en ting vi skal endre. Change lanes, og så blir det der. Dere skal ikke ha muligheten til å svinge inn til venstre. For når det er grønt lys der, og de kjører forbi, så blokkerer de for hverandre, sånn som her. Nå svinger de inn til venstre. Så det skal vi blokkere, for da kan de kjøre rett forbi. Men de skal kunne kjøre inn til høyre, så det er good. Og da blir det bedre. Da tror jeg faktisk det blir mye bedre. Nå må man bare vente på ny trafikk. For det må liksom loada på en måte nye biler. Det er nok på grunn av det er en mod, og ikke en del av spillet, tenker jeg, som gjør akkurat det. Jeg beklager om dette her ikke er så veldig interessant, folkens, akkurat dette her med trafikken og sånne ting, men det er en del av spillet, og jeg er bare nødt til å gjøre det. For hvis jeg ikke ser på det nå, så får jeg samme problemer som jeg gjorde i på en måte forrige sesong av City Skylines, og da ble jeg til slutt så irritert på spillet, at jeg bare ga opp, og det vil jeg ikke skal skje igjen. Så, og hva er det som skjer her? Hvorfor går det så tregt? Ok. Denne veien der liker jeg ikke i det hele tatt.
Den vil jeg ha vekk etter hvert, faktisk. Den vil jeg rett og slett bare ha vekk. Ok, har dere sluttet å svinge opp til venstre nå? Nei, dere svinger fortsatt opp til venstre. Noe som fører til at det blir stopp. Det er veldig mye trafikk som kommer her. Nå er det... Hva er det som er grunnen til det? Hvorfor tar de snarveier gjennom her? Hvor kommer dere fra da? Å, jeg vet hvorfor jeg, for det er den eneste veien de har. Selvfølgelig, vi må koble på her med. Vi må selvfølgelig koble på her med. Skal vi se hvis vi setter en vei opp cirka der til. Sånn. Og så tar vi rampa som går inn på den veien. Nei, det er ikke rampa, det er en grusvei. Ok, dere skal få en litt bedre vei enn en grus. De skal få en rampa her, skal vi se. Jeg vil at den skal svinge litt. Hvorfor svinger du den veien da? Ja, men det gjør vel ingenting det. Sånn, og så vil jeg det skal være rampa ned her-ish. Sånn. Og så vil jeg at det skal gå en rampa av den rampa. Så skal jeg gå i en bue forbi her, hvis jeg hadde fått til det. Sånn. Og space occupied. Nei, det godtar han ikke. Nei, det går ikke. Det betyr vel egentlig bare at de må lenger opp i høyden, da. Jeg tror ikke det er noe mer enn det. Skal vi se. Slope too steep. Skal vi se. Det blir... Ok. Vi endrer planene. Vi endrer planene litt. Vi tar først de som skal øve. Så hvis vi gjør sånn. Og der har vi den. Og så skal den tilbake ned på der. Sånn. Ok. Og så må vi snu retningen. Sånn. Da har de muligheten til å kjøre av motorveien der og inn her til. Flott. Det neste blir en rampa som går ifra... Her. Og opp. Over veien. Og tilbake inn der. Sånn. Og da har de muligheten til å kjøre av den veien og inn på motorveien. Flott. Og så kjører vi en vei ifra der. Dette her ser jo bare helt forferdelig ut, men så er det nå. Nei, det går ikke det. Ja, det går ikke det. Why? Å, gud, så plagsomt. Må jeg seriøst ta den rundt sånn? Ja, men det er greit det. Sånn. Da har de muligheten til å kjøre av motorveien og inn der. Og så må de også kunne kjøre... Nei, det blir ulogisk. Det blir jo helt ulogisk. Det blir en vei herfra. Å nei, nå lager jeg sånn spagetti-greier igjen. Det er det jeg holder på med nå. Sånn. Og så blir det en ifra der og opp. What? Hva skjedde nå? Skal vi se. Der. Til. Der. Sånn. Da har de mulighet til å komme på den. De har muligheten til å kjøre der, og de har muligheten til å kjøre der. Stemmer ikke det? De kan kjøre av der, inn der, de kan kjøre av der, inn der. De kan kjøre av der, inn der, og de kan kjøre av der og inn der. Det stemmer vel det? Det stemmer det. Ok, så skal vi se om det endrer litt trafikkmønsteret her oppe, for her er det... Ja, nå er det faktisk ikke så mye kø. Det virker som det hjelp å ikke la de svinge til venstre. Det er fortsatt noen som svinger til venstre, og det tror jeg har noe med at jeg bruker den veitypen der.
Så det jeg skal gjøre er å gå tilbake til den. For da har de rett og slett ikke muligheten til å kjøre på midten der. Og så tar vi change lanes. Og så skal vi se. Hvorfor kan dere svinge til venstre nå? Er det jeg som er på feil? Det er jeg som er på feil. Skal vi se. Hva slags vei blir det da? Vent litt, jeg skal oppgradere flere her. Sånn. Ok, vi prøver en gang til. Det er en mod dette her, så det er ikke en del av spillet, og derfor kan det feile litt. Der har man, sånn. Ja. Nå skal de i hvert fall ikke kunne svinge inn til venstre. De kommer garantert til å gjøre det nå, men det er bare det at de må loade inn nye biler. Uansett så er det mindre kø der nå, og det har nok noe med at de nå kan kjøre denne veien her. Så nå kommer køen her. I stedet for når jeg flytter køen nå. Er det strømproblemer nå? Ja, det er det faktisk. Da må vi ha på en vindmølle her. Sånn. Fornøyd? Ja, jeg tror de er fornøyd med det. Ok, så da, det byr på trafikkproblemer her. Skal vi se. Jeg ser i hvert fall det. At det jeg må gjøre hvis det eventuelt blir en ny serie eller en fortsettelse på det kartet her etter de 15 episoderne, så er det tydelig at imellom seriene så er jeg nødt til å sette meg ned og gå over alle veiene og tenke på en logisk måte. For eksempel, her ser jeg jo nå at det bør ikke være mulig å svinge til venstre. For det stopper den trafikken som kommer der. Alternativet er å bytte på trafikklyset. Skal vi se. Hvis vi ser på trafikklyset her nå. Her kan vi fikse litt på trafikklyset sånn at det er grønt lys her når det er grønt lys der. Mens det er rødt lys der, mens det er grønt lys her. Altså, vi kan prøve det hvis jeg nå gir deg grønt lys. Sant? Så får de slippe forbi før de kommer inn. Og så når det da blir rødt lys der, så blir det grønt lys der. Og rødt lys der. Og da får de slippe forbi. Så jeg er rett og slett nødt til å begynne å time trafikklyset selv. Vet du hva? Vet du hva, folkens? Jeg vil teste deg. Jeg har lyst til å finne ut hvordan det fungerer. Skal vi se. Vi trykker her. Jeg skal zoome litt ut så vi slipper disse renene. Node 12017, som er den. Vi trykker Next, Add State. Ok, time. Hvis vi sier 5. Hvis vi sier 5, skal vi se. Det som skal skje på 5, det er at det skal være grønt. Og det skal være rødt. Nei, det skal være grønt. Åh, wow, hvordan gjør jeg dette her egentlig? Skal vi se, nå er det rødt der, grønt der og grønt der. Hvorfor kjører ikke de? Ok, nei, vet du hva? Vi skal ikke gjøre det nå. Vi skal ikke gjøre dette nå. Jeg er nødt til å lære meg hvordan det fungerer først. Men det er uten tvil ting jeg må fikse opp i når det gjelder trafikken her. For dette her byr på mye problemer. Ja, vi har fikset trafikken her. Uten problem. Men egentlig så har vi ikke fikset den. Vi har bare flyttet trafikken. For nå er det her som er problemet. Jeg vet i hvert fall en ting vi kan gjøre, det er... skal vi se, change lanes. Skal ikke kunne svinge til venstre der. Ja, det fikser i hvert fall litt på det. Egentlig så flytter det bare bort her til nå, men da får vi i hvert fall litt lengre å gå på her. Tenker jeg. Så vi fjerner trafikklys der. Jeg vet det var en dårlig idé. Men jeg skal bare se hvordan det utvikler seg. Men speed opp tiden litt.
Jeg synes dette er gøy med spillet, jeg. Altså, liksom... For det, da blir det ikke bare bygging, sant? Det som er hele stilig, det er at nå når vi endelig er ferdige med å fikse dette her nå, alt trafikkproblemet og sånn, så kan vi gå videre, og så kan vi begynne å bygge igjen og ha det gøy, ikke sant? Og så kommer det nye trafikkproblemer som vi må endre på i fremtiden igjen. Og det, jeg synes bare det er gøy, jeg. Jeg synes det er gøy når det er sånn. Nå ser det ut som det er flere biler som velger å kjøre rett frem her, i stedet for å svinge til venstre. Det er fortsatt en del som svinger til venstre, men... Da ble jeg mer flyt nå, i hvert fall, vil jeg si. Ja, litt. Er det trafikklys her? Ja, det er det. Det vil jeg ikke ha. Det er det ikke noe vits i å ha, faktisk. Skal vi kjøre sånn. Ja, men da fikk vi fiksa trafikkproblemer der. Hvordan er det her nå? Ja, det går fint. Det ser ut som ting går mye, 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 mye bedre nå. Selvfølgelig så... Nei, ikke der, men der. Vi kan ta oss og se på trafikkartet. Og det er den veien her som jobber mest. Og det er jo forståelig, hallo. Det er forståelig. Så ja. Men det jeg tror da, det er det at... Vi skal ikke gjøre så veldig mye mer med trafikken nå. Jeg tror faktisk vi bare skal begynne å bygge videre på nye ting, jeg. For jeg ser dere etterspørsel til hus, butikker og industri og sånn. Så jeg tror faktisk vi bare skal begynne å utvide det, jeg. Her nede skal vi jo ha litt mer industri nå. Vi kan prøve å få inn litt mer hus og sånn nedover her, kanskje. Eller kanskje her nede på skal vi ha noe hus. Og så begynner vi å bygge litt og sånn i neste episode igjen. Og ha vært litt mye med trafikk. Nå, men det er sånn som må gjøres. Uansett, trykk like hvis du vil ha mer enn de 15 episoderne. Der er altså etter denne episoden så er det 2 episoder igjen. Og det er helt opp til deg om det skal bli mer enn de 15 episoderne. Hvorfor er det masse hodeskaller her nå? Hva er det nå som skjer? What? Skal vi se. A dead person is waiting for transport. Person has passed away and is waiting for transport. Er det rett og slett ikke... Ok, men det er greit det. Det er greit det. Vi kan hive opp et krematorium. Så kan vi sette et krematorium midt inne i byen her. Sånn, der har vi et krematorium. Og så kan vi også ha et krematorium her. Er det godt nok? Jeg håper det er godt nok. Ja, da fikser jeg opp i det. Yes, trykk like. Ikke glem å abonner på kanalen. Vi ses. Ta-ta-ta.